Her går det fort unna nå. Får slått inn på første. Kommer legge. Skyter! Og der sitter han! Ja, det er det! Ja, det er lekkert. Ja, dette var klassefotball. Det smakte godt, Kit. Ja, veldig bra. Det skjedde ting på overtid her. Ja. Notan taper 0-1 mot Sarpsborg 0-8, men Steffen Jensen, det var i hvert fall ikke din skyld at vi tapte. Du spilte en meget god kamp. Men takk for det. Nei, det er vel litt... Det er jo alles feil. Taper en duell for Ho også hele matchen. Det er på corneren der, så det er litt bittert det, men vi bør kunne klare å plukke opp de rundt etterpå når vi lager en klønte corner. Som, ja. Men ellers så er jeg fornøyd med egen innsats og til dels laget også. Men det er veldig bittert at vi taper på slutten. Hva vil du si om Sarpsborg? Er det et av de bedre lagene dere har møtt så langt? Ja, helt klart. Spillmessig er det desidert beste laget. De har en plan og en filosofi de følger fullt ut. Og det må være mye morsommere lag å se på enn sånn som Start og Sandefjord og Kongsvinger som har møtt i oppkjøringen, som slår langt og satser på dødball og sånn. Så all ære til Sarpsborg for hvordan de spiller. Det må være gøy å se på sånne lag. Dere taper 0-1, og det kunne jo gjerne tippet den andre veien også. Hva vil du si om kvaliteten til Notodden, det å tape bare 1-0 tross alt? Nei, det, altså, sånn sett så er det jo på mange måter styrket her nå, at vi kan være med å kjempe mot de aller, aller beste og spille vår fotball. Så altså, det er det positive, men vi har manglet litt sting fremover nå i noen kamper, og endelig tar jeg tilbake igjen, og de ser han er viktig, men får han tilbake i form, og så blir det bra. Torstein Røsgaard, du satt alene som trener på benken i dag. Var det vanskelig valg du måtte ta underveis? Jeg var ikke alene, jeg hadde med meg Even Vala, da, men nei, valget var ikke så vanskelig. Vi visste hva som kom og hva vi møtte, og det er klart Sarpsborg... spiller som vi visste, og det er klart det blir tungt, slitne, så byttene hadde vi nok rimelig klart hva som kunne bli aktuelt å gjøre. Så... Men hadde Notodden-spillerne litt for stor respekt for Sarpsborg? Nei, på ingen måte. Sarpsborg er det mest spillende laget av Dekoligaen, og de var vel nesten i tippeligaen i fjor også. Så de er utrolig gode med ball, og det er klart det blir mye løping og siforskyving og opp og ned, og da blir du sliten, og spesielt på kanter og midtbanen, vi merker det da. Spillet ble sånn at Sarpsborg dominerte i perioder, og så kom Notodden tilbake og dominerte en del, men når Sarpsborg dominerte, så lå Notodden veldig langt tilbake. Var det helt bevisst? Ja da, vi skulle prøve å spille vårt spill når dem slapp seg litt inn, eller fikk tak i ballen, og dem slapp seg litt og rullet ball. Når de satt inn trøkket, så var det å legge seg ned 4-5-1, og så og ligge og nekte rom, mellomrommet og korridor på sidene. Så taper Steffen Jensen en duell med Hås, og så får han nikka videre til Vik, og så blir det goal 0-1. Ergerlig? Ja, det er... skal ikke bruke sånn ord, feiner seg ikke på TV, men... det at Hoås vinner en duell, det er for så vidt greit. For han er ekstremt bra i lufta. Men vi må jo da fange opp neste ball. Og det er der markeringen glepper, hvor en av våre da dessverre ikke når frem på Martin Vik, og da er det mål. Si én god ting med Notodden i dag. Jeg er imponert over innsatsen og vilje til oss å jobbe for hverandre og få poeng. Vi visste det ville bli tøft, tre ville bli vanskelig, ett var fullt mulig å hente, og det var det vi så vi kunne berge eller klare å kapre på slutten, for den var strå vassere enn oss. Brede, du ble utvist i forrige kamp og satt opp på tribunen. Da får du et litt annet perspektiv på det som skjer på banen. Ser du noe her som du ville gjort noen andre valg hvis du hadde sittet på trenerbenken? Nei, det er jo stort sett enig om de valgene på forhånd vi skulle gjøre, så det, nei da, det var ikke noe der. Nei. Tenk på en kar som Nynes, som du går ut i avisa og sier at nå må du jammen skjerpe deg, eller så benker jeg deg. Hva vil du si etter den kampen her? Nei, jeg har ikke lyst til å henge ut noe nå direkte etter kampen, jeg har ikke lyst til å gjøre. Det får vi ta internt eventuelt. Sånn. Veldig irriterende da, at vi taper igjen da. Markeringsvekt inn i eget gold 6-7 minutter før sluttet er... Ja, for Steffen Jensen gjør en solid forsvarsjobb mot Hovås, for eksempel. Ja, veldig moro å se Steffen. Det er klasse det han gjør i dag. Han er veldig god. Banens beste, uten tvil. Her går det fort unna nå. Får slått inn på første. Kommer legge. Skyter! Og der sitter han! Ja, det er det! Ja, det er lekkert. Ja, dette var klassefotball. Det smakte godt, Kit. Ja, veldig bra. Det skjedde ting på overtid her. Ja.